Og konkurransen blir... Nei, det ble Panadøl! Yes, velkommen til nok en video. Står her med Triksepappa og Christian Karlsen. Og i dag så skal vi avgjøre Champions League. I den capsen her så har vi ulike utfordringer. Litt forskjellige her som vi skal trekke. Og første kamp, det er mellom Benfica og Liverpool. Hjemmelaget kan få trekke. Benfica trekker. Det er greit. Nå er jeg nervøs. Crossbar challenge. Ok. Det er greit. Deilig start. Deilig start. Ja. Eller det skal jeg ikke si før vi har skyttet. Nei, men... Du starter, legger press. Legger press. Da tar vi en Robona på siste. Ja. Ta lett på det nå, så tenker jeg bare jeg trenger bare én. Men nei da. Er motivasjonen opp, eller? Motivasjonen er på topp, den. Ja, nå må jeg bare klinke til. Ja. Hvem skal trekke? Hvem har hjemmelag? Er du fornøyd, eller? Liverpool ja, ja. Gikk videre? Ja, alltid fornøyd med det. Jeg er hjemmelag nå. Det er Manchester City mot... Atletico Madrid. Atletico Madrid. Yep. Du skal representere Spania i dag. Det må jeg gjøre. Ja. Som tidligere verdensmester i fotballtriksing, så vet jeg hva som skal til for å nå toppen. Og i tillegg til hard trening, så trenger du skikkelig utstyr. Derfor har jeg utviklet eget spesialutstyr for fotballtriksing. Jeg har trikseballer og triksesko, og de får du kjøpt på asun.no. Så bare klikk deg inn og bestill i dag. Nei, den blir det. Ok, hva er jeg for? Kanskje blir Panadøl. Hva? La jeg den opp igjen? Ja, det gjorde du. Alle lappene er klokken. Prøv igjen, da. Det er bare crossbar challenge. Det er bare lurt, da. Ok, da prøver vi neste. Jeg tipper crossbar challenge. Det er Sviesen. Oi, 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 den er gøy. Og så er det da ett poeng fra femmeteren, to poeng fra straffemerket, og tre poeng fra 16-meteren. Ja, stein, saks, papir. Jeg prøver fra 16 uansett hva, det gjør jeg. Nå er det ikke min tur. Nei, sant det. Stemmer det. Så det er jo viktig å vinne de her. Yes. Hvor blir det? Det blir her. Det blir her. Det blir her. Veldig forskjellige taktikker her. Veldig forskjellige taktikker. Nei, så bombe! Stein, saks, papir. Ny sjanse. Der, vet du. Det gikk bra? Ja, det gikk bra. Overlevde. Ok. Ok, ny. Stein, saks, papir. Stein, saks, papir. Søren! Tilbake. Du er god. Nå er du god her. Kunne vi jo ta fra straffeverket, da. Da vinner du hvis du treffer. Nei, jeg er feig. Jeg skal ha laget mitt videre. Er du klar? Jeg er klar. Igjen! Midt på! Ja, midt på. Ok. Nå må jeg nesten vinne. Nå må du vinne. Ja, det er betes. Okay. Der, ja. Yes! Ja, den vant du greit. Den vant du greit. Ja. Da er det City er videre. Det er ikke noe lag jeg heier på, så det spiller egentlig ingen rolle. Skal vi se, da kan du holde den. Jeg kan holde den. Er det jeg som trekker? Du er hjemmelaget. Okay. Kent er Villarreal. Ja. Jeg er Bayern München. Og konkurransen blir... Nei, det ble Panadøl! Da blir det en mot en. Første måte tre mål eller tunnel. Uff, det her blir, det blir spennende. Jeg skal utfordre Norgesmester i Panadøl. Og jeg skal vinne. Oh, faen meg, jeg gruer meg til lenge. Oh, viktig gjennomledelse. Riktig. Faen, det går fort, vet du. Nei! Fader! Da er vappen! Yes! Oi! Jeg trodde ikke det var noe åpning der. Det var det. Nei, det er litt... Jeg har trent litt mer enn de gutta her på akkurat en mot en. Men
Bra innsats. Bra. Nå er jeg veldig fornøyd. Nå kan alt det andre bare gå dårlig. Da kan du velge om du er Real Madrid eller Chelsea. Det blir Chelsea. Ja. Real Madrid. Da har jeg tatt det med vilje. Ja. Jeg tenkte på det. Barcelona. Da har jeg tatt det med vilje. Så du vil ikke være alle spanske lag? Nei. Jeg vil egentlig ikke ha Chelsea videre heller, så det her blir en spennende duell. Ja, det gjør det. Spennende. Nothing but net. Ja, men det er gøy. Den er kul. Ja, ja. Bra, du tatt den. Det er å få unnagjort den der. Men nesten... Det var nesten kvala. Samme plassen hver gang. Det er faktisk det. Omtrent hver gang. Det ble det. Da er det klart for første semifinale. Det er mellom Bayern München og Liverpool. Yes. Det er nå det gjelder. Ja, det er godt vi har gjort under den panna-duellen. Ja. Skal vi si Bayern er hjemmelag? Ja. Ja. Så da trekker jeg challenge. Screw challenge. Screw challenge. Det kan gå. Det kan gå. Ja. Det blir morsomt. Ah, jeg tappte sist, så det blir kanskje revansj. Ja, vi får ikke hoppe på det. Ja, da begynner du. Nei, det er ikke det. Jeg har mistet det helt. Ikke bra. Det er håpløst. Jeg kan si at det er ikke så farlig med Bayern. Nei. Bom på en. Jeg skal bombe alle tre. Sikra straffekunk. Sikra kamp. Oliver er i finalen! Det er deilig! Litt sånn ufin feiring der. Jeg har en sjanse til. Da har jeg en sjanse til, heldigvis. Liverpool videre til finalen. I den her. Det blir fotballboccia, kanskje. Straffekunk, ja. Det var den. Det var den. Men det passer bra, for da har vi keeperen her. Ja, jeg er keeper. Ja, det er sant. Det er helt klart. Nå kjører vi fotballsko. Må være litt seriøst. Det står jo med finaleplass her. Så kjører vi litt reklame samtidig. Triksesko får du kjøpt på asun.no. Han vet at jeg alltid skyter ned til høyre, så vi tar ned til venstre. Helt feil hjørne! Ok, første straffa. Vi begynner oppe til høyre. Nei, så dropp den balla! Jeg tror vi skal ta en litt safe nå. Ned til høyre. Så får vi liksom to scoringer med en gang. Jeg tenkte hva for var midt på, Ok, straffe nummer to. Prøver vi. Ned til høyre. Nei, ikke noe! Stolpen der også! Høyre kryss, opp til høyre. Det var der nå. Nei! Den er igjen på bakgrunnen. Den er sittet der. Tredje straffa. Nå prøver vi nede til venstre. Nei! Jeg sklei når jeg skulle satte. Han vet uansett hva som er igjen. Så jeg skal kline hardt opp i venstre kryss. Sats på han ikke tar den. Jeg har sjansen nå, altså. Ok, nå prøver vi i midten. Er det siste straffa nå? Det vil jeg ikke si. Nei, det går helt i sur. Det går helt i sur. Det er godt, fordi nå skal jeg skytte midt i mål. Jeg skal bombe her.
Nei, det er alt over. Ja, jeg må score. Ja. Og du må skyte i midten. Vi får se. Ok, siste trappa blir oppe til venstre. Var det oppe? Det var oppe til venstre. Ja, det er godkjent. Ja, okay. Ja. Ja, for det var det jeg prøvde i stad, men så traff den nede til venstre, det. Så jeg telte ikke. Sånn, ja. Det er det, vet du. Var det at du ikke sa noe når du nevnte det nå? Nede til venstre. Nei, hvorfor går han? Oi, oi, oi. Da tar vi nede til venstre. Det gjelder nå. Nei! God straffe, men det var ikke der jeg sa. Da er det klart for finale. Det er mulig jeg sa litt feil i stad, men det er selvfølgelig Manchester City mot Liverpool. Og det er en konkurranse igjen. Vi vet egentlig hva det er, men vi kan jo bare bekrefte. Avsløre. Fotball-boccia. Det jeg tenkte, vi tar en tennisball, kaster den tilfeldig, ja. Og så er det da nærmest ball. Du vil kaste, ja. Men du kan, da kan jeg velge ball da. Det kan du gjøre. Så da tar du de sorte. Yes, og så tar jeg de hvite. Det er greit. Så er spørsmålet, lønner det seg å kaste langt eller kort? Eller kort lønner seg jo ikke, men jeg tror ikke vi skal så langt. Nei. Vi kjører en litt... Oi! Prøvde å skru den litt der. Det er sånn. Det ble jo... Ja. Skal vi se hvordan det her går da. Oi, den er hard! Se og lær. Ja. Oi! Det er alt for løst, tror jeg. Den tror jeg ble for løst. Du la opp den garden. Ja, men den er jo nærmest, det er ikke noe sikkert det. Nei, det var jo en nå! Herregud! En fotballbane unna til sammen. Skal vi se da. Den er litt for hard og skjev. Ja, og så den veien, selvfølgelig. Det er litt av en finale. Da har vi egentlig vunnet, da. Ja. Men nå er skjev, vet du. Ja, det er noe med banen. Ja, det var jo... Soleklar City-seier her. Ja. Lå bare 4,5 meter unna målet. Det kan dere skrive i kommentarfeltet hvem dere tror vinner Champions League. Men i den kampen her så ble det Manchester City. Da har vi avgjort Champions League. Det du kan gjøre nå er å sjekke ut en av de to videoene der. Og så kan du følge Christian på TikTok og Instagram. Følg Triksepappa også på TikTok og Instagram. Mm. Men gjerne følge meg også. Og så ses vi i neste video. Ha det bra! Ha det. Og så, hva heter det? Orga. Ja, den der, ja. Der har du. Det er det.